Ensjø Aktuell Informasjon har tatt turen opp til Teglverksdammene som ligger på Ensjø-området nærmere Hasle. Og her kan man se at isen har lagt seg på den store dammen. Men selv om isen er her, og man kan se at det faktisk er fotspor som har gått over isen, så er det sånn at denne dammen har en bekk inn på ene siden og bekk ut på andre siden. Og det betyr at det er ganske usikkert å bevege seg på denne isen. I både innløpet til dammen og utløpet av dammen litt lenger nede, så er det åpent vann. Og det er ikke godt å si hvor tjukk denne isen er nedover. Derfor er det anbefalt å være veldig forsiktig og faktisk ikke gå på denne isen. Oslo kommune har satt opp skilt der det er veldig tydelig at man ikke skal gå på isen. Og det er også en farevarsel her da, som sier at grunnet varierende vannkvalitet og usikre strømningsforhold, så advares det mot både bading og ferdsel på is. Og nå som det er 4-5 kuldegrader ute og det ligger is på vannet, så er det vel mer aktuelt med å ikke gå på isen enn å bade. Man ser jo tydelig at det har vært ferdsel på isen her, gjennom alle de fotsporene som er rundt på det største området. Om det er barn eller voksne som har testet isen, det er ikke godt å si. Men igjen så er det å anbefale at man ikke gjør det, for det kan være farlig. På begge sider av Teglverksdammen er det åpent vann. Og det betyr jo bare at bekken, Hovindbekken som renner gjennom her, har en strømforhold som gjør at denne isen er usikker å gå på. Selv den føles trygg og mange har kastet stein og du ser liksom det går ikke ull på isen, så skal man ikke ta for gitt at denne isen er sikker. Derfor anbefales det å ikke gå på denne isen. Og videre nedover på Nesjadammen så ser man ut at det er helt åpent vann. Men når man kommer ned til den nederste bassenget, eller hva skal vi si, siste delen av dammen, så er jo isen lagt seg litt på den også. Man kan se det på begge sider av gangbrua som går over. Her ligger det litt is, men igjen på samme måte som oppover. Her er det bevegelse i vannet under, så om isen er sikker og trygg, det skal man være veldig forsiktig med. Så det anbefales heller ikke å gå på denne isen. Man ser jo bare rett på siden at det er åpent rennende vann.